Først har vi jobbet med mottak, medtak. Vi har tatt en stein her nede fra Hauksneset. Jeg kiver den ballen. Nå kan være mamma eller pappa igjen. Og så skal Rune ta imot og levere til meg så kjapt som mulig. Den går ikke. Den går heller ikke. Vegg, så må vi jobbe ekstra med sideforflytning og reaksjon. Det er jo sånn i fotball, vi vet aldri hvor ballen kommer.